trone i Oslo katolske bispedømme og Trondheim stift. Det er mitt privilegium, som jeg setter stor pris på, å henvende meg til dere ved fastetidens begynnelse med noen tanker og noen oppfordringer. Jeg knytter an til pave Frans budskap for i år, men oppfordrer dere også til å bla tilbake og se hva han har sagt ved tidligere anledninger. Disse finner dere på katolsk.no. Evangeliet, gjerne hørt i messen i disse 40 dagene, gir oss en mulighet for å slutte oss til Jesus og hans disipler på veien til Jerusalem. Jesu vei til lidelse og kors er samtidig vår vei til oppstandelsen og det evige liv. Ingen troende kan forholde seg likegyldig til den. Vi velger å gå med ham, for overlatt til oss selv kan vi lett gå bort fra ham. Og alle som ennå ikke tror, men spør, kan gå med oss på avstand eller ganske nær. Et tydelig og sterkt ord for det som skjer når vi velger Herrens vei, er omvendelse. Vi ser og hører ikke lenger hva vi vil, men blir preget av det inntrengende budskap og de store tegn Herren hadde beredt for sitt folk og alle mennesker av god vilje. Appellen er den samme i vår tid som den gang. Vi avgjør om den når hjertet. Hvis vi tror at gode følelser skal gjøre dette for oss, tar vi imidlertid feil. Det er den gode vilje, ja, vår innbitte gode vilje som fører oss til Gud. Dette er alvoret i kallet til omvendelse. Omvendelse og meningsfull faste uten bønn er umulig. Alle troende, og mange som ikke velger å kalle seg det, har gjort viktige erfaringer med bønn. Hvis vi strever med bønnen, er det ingen som kan hjelpe oss så godt som mennesker som ber. Hvor finner vi den? Messen, korsveiandakten, sakramentstilbedelsen, tidebønnene i klosterkirkene er sikre steder. Ordensfolket og prestene kan ikke leve uten bønn. Be om deres hjelp og veiledning, for ikke å si deres forbønn. Vi skal heller ikke genere oss for å be om åndelig støtte fra personer vi har tillit til. Ingen av oss ville avvise dem som ber om vår forbønn eller vårt råd. I bønnen hengir vi oss til Gud. Derfor kan vi trygt håpe at vi kan vise andre den samme vei til ham som vi selv forsøker å gå. Hovedsaken i bønnen er ikke det vi sier til Gud, men hva han vil oss. Hva er fastens frukter, dyrket frem ved omvendelse og bønn? Den viktigste er åpenhet for Guds budskap til oss, som vi alltid kan forstå som aktiv, så vel som mental barmhjertighet. Nøden i vårt eget land er stor. Nøden i den store verden er enorm. Av erfaring og tillit vil jeg anbefale Caritas-prosjekter, men er også åpen for den konkrete nød som omgir oss og som vi ser. I våre store byer er, for å nevne et viktig eksempel, antall fattige barn stigende. Dette er selvsagt samfunnets ansvar, men det er også vårt, så lenge det finnes fattige barn i vårt land. Pave Frans oppfordrer oss til å gi så meget i fastetiden at det gjør vondt. Dette er ord til vår samvittighet, ikke bare når det gjelder de penger vi gir. Det kan gjøre minst like vondt å tilgi det andre har påført oss
av smerte og glidelse som det å gi generøst. Men hvis vi ikke selv tilgir, hvordan kan vi da håpe på tilgivelse? Jeg lover å ledsage dere med min bønn i messen hver dag i fastetiden, og jeg gleder meg til å hilse dere med påskens budskap om Herrens oppstandelse.